Eyo, wow, folkens, kom til en ny video av meg, Rasaoi. Essay. Riktig, i dag vi skal react på Wept. Her kommer sola. Jeg har aldri hørt om artistgruppen er Wept. Jeg tror det er sånn 4 artister. Før vi går videre, gå ned, like og subscribe. Sjekk ut låta deres på Spotify og YouTube. Sjekk ut social deres på Instagram. Og jeg har fått oss i 3K subs før 2023. Essay, klar? Jeg er klar, ass. 3, yes. 2, 1. Yeah. Alright. Det er Wept, det er Wept. Bli med på revolusjon. Vi lager et nytt konsept. Nytt tankemønster, nye outfits. Nytt tid og nye fucking hits. Ja, de ser oss, ja, det klær oss. Dette blir en lek som hos Leos. Mon klær shades på. Vi kaster shade, men vi når våre mål. Beltet Dolce, men fuck jeg gas. La starte morspitt. Kommer i med gråfitt. Det er iskaldt, så vi må gå litt. Skal ikke krasje, we stay in our lane. Skal fikse en milli, ja, come all the way. Kvinner og klær, jeg blir rett insane. Keepin' er nær, we are on it again. For dette er spillet vi spiller, vi er det navnet de sier. Vi sitter på 100 av filer, i city ser blomstene spire. Det ser ut som lysere tider. Og dette er designer, det er vanlig. Se på klikken er magisk, hey. På biten er flow og behagelig. Kan gjøre det daglig. Iskalle spillere fra topp til topp. Det er så easy, ja, det er så easy nå. Haters blir fans, det er vår tid. Og stekker opp verdi, ja, vi stekker verdi. Here comes the sun, men ja, jeg er fortsatt iskald. Iskald, ja. En ny sesong på toppen av vår liga. Ja, kul musikk du har her. Jeg har brødre som er ute og flipper vekt. Håper jeg klarer seg, jeg er ute av respekt. Vi fikser baggen, splitter på 4. Det er så iskaldt, må sette fyr på papiret. Plante et penger tre for å sitte i skyggen og skrive. Vi kan prøve å leke med oss, men bro, vi spiller alltid sjakk. Det er war on drugs, vi er under pressure, ikke snakk. Men under press er det fortsatt kaldt. Klikken er nice, er det fenomenalt. Fuck the price. For gutter får godt betalt. Ser om jeg gang, vi får jo til. Jeg elsker det game, jeg elsker det spill. Ikke noe FIFA, ikke konsol. Du kaller meg fjær, men jeg har kontroll. Jeg snakker om rap, jeg snakker musikk. Big plans med keep, mange trekk, ikke litt. Kan ikke snakke, grønner med min klikk. Gider ikke snakk om du ikke vil ha. Here comes the sun. Men jeg er fortsatt iskald. Iskald, ja. En ny sesong på toppen av vår liga. Jeg vet låter kan komme til å springe på noe sakken og sånt, ass. Men jeg likte konseptet med at alle går i dress, og den dressjakka er litt oversized. Det var heftig. Det er ikke første sangen deres. Jeg vet ikke, ass, bro. Hvis det er første sang, det der er bra, tror du? Personal laget. Musikkvideoen også er personal laget. Det der er heftige greier. Ja. Yeah. Man merket at alle hadde sin egen type flow, type... Vibe og sånt. Så det er det jeg likte med den gruppa her. Yeah. At man ser liksom... Ikke likheter, men ulikheter på en måte. Og jeg likte han med krøller. Han hadde bra... Ja, jeg likte han også. Han var grov. Alle var flinke med. Alle var flinke. Ja. Wept. Da gikk inn en låt her, så var jeg veldig nysgjerrig på... Ok, hvem er gutta her? Hvordan kommer gutta her til å presentere seg på en låt? For jeg har aldri hørt av dem, aldri hørt låt der også. Men jeg kan med glede si at jeg ble litt sjokka. De har bra beats, de har bra vibe, de har bra connection når det kommer til låta. En ting som jeg syntes var sånn unikt var at alle gutta hadde ulik type stil. De gikk inn på ulik type måte, men de hadde samtidig noen likheter mellom hverandre. Som gjorde som at de connecta også. Og det er litt rart at gutta her ikke har blowa opp litt mer, ass. Jeg føler de må kanskje droppe litt mer låter, komme seg litt mer ut på sosiale medier for å promotere låtene her mer. Men jeg håper vi hjelper dem nå for å få øyer på dem. Og ja, til slutt så er man der på Kadetten, er man der på Stavern, er man der på Slottsfjell-scenen. En dag så skal vi stå der og bare der og on the comeback med den. Men ja, folkens, kommenter nede hva dere synes om låta, kommenter nede hva som er correct neste gang. Og ja, ta vare. Peace. Yo, what?
kø, city kø.